Altså, du har den flaksen du, at du får lov til å være rektor for så mange flotte elever, så flinke som de har vært her, så du er heldig. Men så regner jeg med at bak det hellet der, så ligger antageligvis også at du er så heldig å ha veldig gode lærere i staben din, som gjør en god jobb. Var det noen som prøver på enig med? Og så regner jeg med at du som rektor da er limet som holder det hele sammen. Så du er både heldig og så går det til at du også er flink. Akkurat som resten her. Det tror jeg. Snart påske, da passer det med gule blomster, gjør du ikke det? En liten oppmerksomhet fra kommunen. Dere var kjempeflinke alle sammen, så den blomsten der har ikke så mange altså. Den er jo egentlig til alle sammen. Det er rektor som må passe på for dere. Tusen takk til selveste ordfører!